Velkommen til en episode av Suit and Carrot. Det blir bare meg, fordi at hun, Carrot, har ikke tilgang på PC før tida. Men jeg tenkte jeg har utsatt lenge nok å spille Minecraft, så jeg får lage en episode eller to, tre kanskje uten hun. Vi får se hva tid hun kommer tilbake. Siden sist vi spiller, så har jeg bestemt meg for å flytte fra det som jeg anser som en starterbase her, der vi har spillet ganske lenge nå. Så jeg har da bygd ferdig basen her, sånn at vi så den ser bra ut når jeg forlater her nå i dag. Så bygde jeg en fiskeform, sånn at jeg kunne få skaffe meg litt enchantment stuff og sånn. Så at jeg kunne dra til The End og samle litt ressurser. Problemet var det at når jeg dro til The End, så hadde jeg med den cam-greia som jeg filmet med og sånn, men jeg glemte å rekorde. Jeg trodde jeg rekordet alt jeg gjorde, men jeg hadde vist ikke stått på recording, så det manglet vi dessverre opptak av. Men her kan dere i hvert fall se hva jeg fikk samlet når jeg var der. Det er ikke mye, jeg er veldig redd for disse skjølkerboksene, så jeg fikk ikke så mange som er skjøl. Og siden jeg har fiskefarm nå, så har jeg også endelig fått nametags. Jeg fikk endelig sort navn på hun som heter Bolt, og reven som heter Foxy. Siste jeg gjorde var å pakke opp saken, tok med de viktigste tingene, fylte opp resten av plassen i skjølkerboksene med blokker og ting jeg tenkte jeg kunne bruke når jeg skulle bygge. Og så var det bare å ta føden fatt og finne plass å bo. Så, etter alt det dere nettopp så har jeg da endt opp her. Vi skal bo her nå, i dette området. Jeg har satt opp en nederportal som er connectet til de andre portalene, til et Mesa Biome, en eller annen plass her. Vi har også en tunnel til Sand og tilbake til der vi bodde før. Jeg har samlet litt ressurser og sånn her. Jeg skal nemlig bygge en mine nå først. For er det noe vi trenger, så er det mer ressurser. Og jeg må få mine. Det er sånne ting jeg kan gjøre når jeg ikke rekorder, når jeg kjeder meg sånn, bare gå og mine litt. Så jeg må få bygd en minehula. Så da er det første jeg skal gjøre, er å komme meg ned til nivå 11. Så da har jeg kommet meg ned på nivå 11, og da er det egentlig bare å sette i gang og begynne å greve ut et stort område her, som jeg skal bygge. Planen er å få en, jeg skal område nok til å kan faktisk sette en beacon her nede når den dagen kommer. Å, herregud, jeg fikk diamant med en gang. Wow. Skal vi se, jeg vil ikke bruke denne pickaxa på den diamanten der, så vi lar den stå. Men ja, jeg skal ha et stort nok område her til å kan ha en beacon midt i. Og så skal jeg lage tunneller så jeg kan mine i absolutt alle retninger. Det blir ikke noe rett frem en vei. Jeg skal kunne mine i alle retninger rundt her. Så, jeg må bare sette i gang og grev. Så da har jeg fått minet ferdig grevd ut det rommet jeg skulle greve ut. Jeg har allerede puttet på plass diverse ting her, for jeg skal lage en vannheis. Jeg rekordet ikke at jeg bygde det her, for det er ganske ensformig og kjedelig å se på. Det tok sinnssykt lang tid, så jeg bare gjorde det på forhånd. Vi putter vannbøtta der. Skulle det være trygt for meg å hoppe ned her oppe og lande vannet? Awesome. Det vannet der kommer til å grise ut over her nå. Det tenkte ikke jeg på. Jeg må få dekket over her, for nå treffer man deg bakken, og så renner det over. Vups, skal vi se, jeg har vel noen midlertidige blokker jeg kan sette ut her imens. Hvis jeg gjør sånn, så burde vel den stoppe. Ja, ok. Så, det jeg skal gjøre her nå er at jeg skal fjerne blokka der, og så skal jeg sette i sand, og så skal jeg vekse kelp. Så kan den bare vokse der, mens jeg bygger alt jeg skal bygge her. Det jeg også må ha er en vannting der, så den damper fallende dett, men jeg setter ikke vann der før jeg bygger det jeg skal bygge der. Oh my god, ok, så når den vokser opp så blir det fast blokk, og da begynner vannet å renne over. Det første jeg må gjøre her er kanskje å rive ned dørten her litt. Nå har jeg den. Sånn. Jeg tror det første, absolutt det første jeg må gjøre er å tett før her.
Så skal vi se, nå må jeg tenke ut hvordan er det her skal være. Jeg skal ha, jeg må ha masse slabs. Vi bare lager slabs ut. Jeg skal alle de steinene der skal om til slabs. Så jeg bare crafter så mange jeg kunne i øyeblikket der. Skal vi se, sånn. Og så skal vel denne egentlig helt opp der. Samme på andre siden, hvis jeg kan nå bort. Ups. Sånn. Der. Det vannet her var litt irriterende. Det er mitt. Liker egentlig ikke vann i Minecraft. Skal vi se. Sånn. Da har vi den på plass. Møkka vann. Skal vi se. Ok. Jeg skal ha slabs her. Og så skal jeg ha glass, men glasset har jeg ikke her. Da får jeg fikse glasset etter hvert, tenker jeg. Vi gjør sånn her i første omgang. Men det jeg skal ha er... jeg må ha dør... har ikke jeg noe wood her? Skal vi se. Spruce. Jeg skal lage meg noen spruce-døre. De må ha to av, craft av tre, for det er det jeg får mulighet til å gjøre. Fjern den blokka der. Fjern disse her også. Nå synes jeg det er vann, jeg skal slutte å rene. Sånn har vi lagt gulvet. Og så skal vi ha dør. Der. Ok, vi tar bort den litt. Dør. Sånn. Hvis jeg nå planter den. Sånn. Men jeg må få tettet igjen der før den kelpen vokser opp. Jeg tettet igjen med disse slabsene foreløpig. Så slipper jeg å ha det problemet. Jeg skal bytte ut med glass der når jeg får hentet glass. Jeg har ikke glasset her akkurat nå. Så. Vi må ha litt støff her. Det begynner å bli litt rot i inventorien min. Men vi skal i hvert fall begynne med disse her. Jeg kan for så vidt også mine opp disse. Jeg var uheldig å mine den ene... diamond-tingen her uten fortune når jeg grevde ut området her i sted. Så det var jo litt trist. Men sånt skjer. Skal vi se nå. Jeg skal ha en... vi kan legge bort den. Så tar vi slab sånn der. Og så legger vi en sånn der. Og så skal jeg ha 7 av denne oppover her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opp der. Og så skal jeg ha 5 av den. Sånn. Den der står ikke samme veien som de andre. Skal vi se nå. Sånn. Nice. Da blir det bra der. Jeg skal ha en minetunnel innover her. En innover der, innover der og innover der. Så jeg skal bygge nå med dere mens jeg snakker, så skal jeg bygge den veggen her. Og så blir det en timelapse på resten etterpå. Men ja, vi skal i hvert fall fortsette her. Jeg skal ha 1, 2 og 3 sånn. Og så skal jeg ha et mellomrom på 5 er det vel? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Så skal vi opp. Så blir det sånn. Jeg er nødt til å rive bort noen av de her etterpå, men jeg må få de til å ligge samme veien. Sånn. Sett ut en torch. Og så skal jeg ha disse 5 med denne. Sånn. Og så skal jeg opp en der. Opp en der. Samme på denne siden. Og så blir det sånn. Da tror jeg det blir sånn som jeg skal ha det når jeg tar bort disse her. Sånn. Jeg ville egentlig ha tilbake den, men det gidder ikke jeg å stresse med. Og så skal vi ha disse her. Sånn, jeg skal ha 2 av de. Og så skal jeg ha 7 av den. Sånn der. Da får jeg tilbake den nå. Nice. Den der skal helt opp dit.
samme skal vel, skulle vel egentlig være på andre siden også. Så da blir det sånn, der, og samme hele veien bort. Ikke det at jeg kan nå de fra her. Skal vi se nå, da blir det sånn og sånn. Nice. Så skal jeg ha en slab der. Så blir det samme på andre siden her. Jeg må bare prøve å se hvordan, hva jeg egentlig driver på med her nå. Jeg må ta bort de her i hvert fall. De er klatret på. Skal vi se. Hele den bak opp der skal i hvert fall dekkes med slabs. Så da blir det ganske enkelt. Sånn her. Sånn. Nå har den området der blitt dekket med slabs. Og så skal jeg ha andre hver opp her. Sånn. Og så skal jeg egentlig ha det enda tak opp. Det er litt tungvint å bygge. Når det er så høyt under taket som det er her nå. Jeg må kanskje ha en til sånn der. Så skal jeg ha glass inni de. Og bak glasset. Så må jeg ha lys. De lysene skal jo selvfølgelig også ha levers. Så da gjør vi det veldig enkelt. Vi bare setter den opp på, så lyser det opp begge. Så hvis vi får en, blir vel der. Og, vups. Sånn. Så gjør vi det samme på det nederste der. Og så slår vi på den. Og så dekker vi før på siden her med slabs. Der glasset kommer. Ta bort den her. Så putter jeg glass inn der når jeg får fiksa det glasset. Det skal være oransje glass, så jeg må få tak i oransje farge før jeg putter inn glass. Så, skal vi se nå. Jeg skal ha slabs her og der. Og så blir det slabs der og der, og så kommer det et nytt lag med disse her. Så jeg kan bygge opp de, sånn, og så disse slabsene. Sånn. Så gjør jeg det samme her borte. Vi skal ha den, og den skal hele veien opp. Så da bare bygger jeg akkurat like en ser som jeg gjorde på den andre siden. Det blir veldig enkelt sånn. Så den tre stolpen her. En til. Sånn. For å få inn litt detaljer på det her, mer enn vi allerede har, så skal jeg lage noe fence. Så hvordan var det vi craftet fence? Den er der. Vi laget ganske mange nå. Vi har nok laget mer enn vi trengte hele det byggegreien her. Men det går fint. Da har vi i hvert fall litt gjæra. Sånn. Så når jeg bare får inn glass på den der, så er den ferdig. Dette er den eneste som ikke blir likens som de andre hjørnene rundt her, for dette er inngangen. Jeg blir nok, for den der bruker veldig lang tid på å gro, så jeg blir nok å putte inn litt kelp opp der. Jeg har ni på meg, men jeg har mer der oppe, så det fikser seg nok. Så, nå når jeg har visst dere hvordan jeg bygde den ene veggen, så skal jeg nå ta og få bygd resten.
Sånn, jeg fikk en del lava. Lava og flammeproblemer, men jeg tror jeg har klart å få lavaen på nok avstand til at treverket ikke tar fyr igjen. Jeg håper virkelig at det ikke skjer, og så er jeg ikke her, og så bare brenner hele greia ned. Så jeg håper jeg har litt kontroll på det nå. Jeg har også fått samlet oransje glass, så vi skal dekke opp hele dette her. Jeg vet ikke om dere skjønte det eller ikke, men denne plattformen, eller området her, er til å ha beacon på. Jeg bare la slabs der på forhånd, sånn at det allerede er markert av. Vi skal selvfølgelig bygge opp med iron blocks og sånn. Når vi får nok iron til å gjøre det, og sette opp en beacon, når vi får en beacon. Men foreløpig så må jeg bare få bygd ferdig, whoops, det området her. Jeg har ikke noe silk touch pickaxe på meg, så vi må bare ødelegge det. Jeg håper jeg har nok. Jeg har to stacks på meg. Jeg har litt mer oppe med kisten hvis det skulle bli krise, men det burde vel gå bra. Jeg må jo selvfølgelig også fikse gulvet. Det skjønner ikke jeg hvorfor jeg ikke har gjort. Sånn. Og så er det den her. Skal vi se. Hvor kommer glasset? Glass der. Kommer det til å renne vann nå? Håper ikke det. Men vi skal i hvert fall ha glass på disse her. Og der, nå begynner det å renne vann. Stress! Vi ser den. Og sånn. Fikst. Ingen problem. Jeg har selvfølgelig også bygd, jeg har planta den kelpen helt opp, så den går til toppen. Så nå kan vi ta bort den. Og så kan vi sette inn en sånn. Så skal vel dette funke. Jeg hører zombier. Liker det ikke. Funker ikke det her? Kjem ikke bobla? Eller jo? Jo da. Det er en ganske lang vei opp. Det er det faktisk. Sånn. Da er heisen fiksa. Så kan vi bare hoppe ned her. Den vannblokka der tar imot oss, så vi ikke tar damage. Awesome. Da var det gjort. Jeg skal også fikse noen sånne lys. Jeg må ha noen sånne. Og så skal jeg fire av de. Da kan vi fikse de tilbake sånn. Og så skal jeg henge opp de her. Sånn! Jeg skal jo etter hvert lage tunneller innover her, bygge det litt kult og sånn her. Og så greia med disse nå, så jeg har fire tunneller. Jeg skal greve inn tunneller der, og strip mine mot venstre. Så hvis jeg gjør det på alle siden, så er det ingen av disse tunnellene som krasjer mot hverandre. Det blir sånn. Og så denne veien. Så vil jeg mine den veien gjennom denne tunnelen, og gjennom den tunnelen der, så mine den veien. Så det, igjen, som sagt, ingen av tunnelene som krasjer, jeg får mine på et ganske mye større område med bare den mine her, og vil jo gå mye fortere mine så fort jeg får en beacon her. Men det var det jeg hadde for denne episoden av Suten Carrot uten Carrot på nye eventyr. Hvis du vil se mer, abonner på kanalen min, lik videoen, kommenter hvis du har noe du vil si, og så snakkes vi neste gang. Ha det bra!